Nå skal vi prøve å søke med stemmen på norsk på en Android-telefon. Mobiltester, mobili.no. Her ser vi at den foreslår en hel del forskjellige ting, men den fant i listen her det vi så etter. Og der får vi treff på Google. Du kan prøve her oppå. Oppskrift på marsipankake. Her ser vi. Den søkte oppskrift på marsipankake. Hvis vi nå skal prøve å diktere tekst, så kan du for eksempel velge inntasting for Google Voice som alternativ her. Jeg kjører bil, jeg ringer deg senere. Så er det verre, altså. Hvis man er veldig tydelig når man snakker, så blir resultatet gjerne litt bedre. Jeg kjører bil. Nei, det blir ikke det. Jeg kjører bil. Jeg ringer deg senere. Sånn.